Ja, en svært spennende travehelg til helgen. Jarlsberg Grand Prix står for tur, så også Ulf Thoresen Grand International som Cicero TG kommer ut i V75-7 på søndag. Treer i OGP Magnus uten at du var innom første sporet. Hva sier det om prestasjonen? Det er sterkt. Det er veldig sterkt, for at de som har vært med i løpet vet hvor stor forskjell det er i og generelt i alle løp å gå i annen spor kontra første spor, men i den klassen der så er det enda større steg altså, så fordi at når du, det er stor forskjell på å kjøre 11-12 og kjøre 10-fart liksom, sånn det er et steg opp, og de hestene møtte og alt sånn, og jeg synes han er kjempebra. Vi må vel fortsatt kunne si at det er en ganske fersk hest i sammenhengen. Hvordan har han tatt OGP-innsatsen? Det har han tatt veldig fint. Han har trent på bra hjemme etterpå, og vi har vært der inne og kjørt et banejobb jeg var veldig fornøyd med, så hesten virker til å ha veldig god form, så det var synd med sporet. Hva tenker man fra Siv? Nei, det var jo kjedelig å få. Det er veldig vanskelig mot så gode hester å få sånn spor, men samtidig en må ha det også, og vi får kjøre derfra, og vi må håpe at det blir overpest på løpet. Dere har flere aktuelle hester på søndagen, blant annet Ready for Wine, som kommer ut i V75-3, komfortabelt i kvale. Hva kjente du? Ja, var kjempefin. Hun ga de svarene jeg hadde håpet på, og alt, så alt ble perfekt med spor og alt, så det ser veldig bra ut. Er hun der hun skal være for dagen foran finalen? Ja, det synes jeg. Hun trener veldig fint og alt sånt, så alt ser bra ut. Take This Society, den fjerde V75-avdelingen, har du kjørt én gang. Da vant du. Hvilket inntrykk fikk du av hesten, og hva så du på Solvalla sist? Nei, det var jo en mektig hest. Det kjente jo når du kjørte. Han vant veldig lett i løpet. Det var jo billigere lag, da, men han vant veldig lett når jeg kjørte den da. Og sist gang var den helt enorm, så den nå var uheldig med sporet, men den har så høy toppnivå at den skal helt klart være med å kjempe om det, og bare han holder seg rolig. Ny hamrehest i V75-5, en Taipei som har gjort tre starter for deg, første, andre og første. Han har rett og slett vært enorm. Hvordan, eller hva tenker du om spor 1 her? Ja, det var spennende. Spor 1 var et fint spor. Han møtte jo veldig gode hester i løpet, så spor 1 var jeg fornøyd med. Han kan løse ganske kjapt, så det er nesten like veldig godt som gjør sitt beste hele veien. Og jeg tror han har en fordel av at det går fort hele veien, så for han er sterk og god, så det skal bli spennende å se ham mot så bra hester. Føler du han er tidlig i sammenhengen også der? Han har jo vært veldig god når jeg har kjørt, men samtidig nå er det en klasse opp. Så, han var veldig god her på Oslo Grand Prix, og sist gang vant han jo veldig lett i lettere lag. Da, men jeg håper at han skal være med å kjempe. Så har du Jello V på søndagen også, V75-6. Du kjente på hesten Nestis, da ble det galopp. Hva slags type var dette her? Ja, en stor og seig og sterk hest som det ble steingalt når jeg kjørte fram, så gikk jeg inn imellom, og vi ble hengende, og plutselig var koden over ut på siste langsida og galopperte da, men jeg kjente at det var en sterk og reell hest. Den også har vært uheldig med sporet, men klaffer det underveis og det blir tempo på det, så har jeg en følelse av at den har en veldig god avslutning. Et par V75-aktuelle hester på lørdagen også. Siv Global Bred to Win kommer ut i sølvdivisjonsfinalen. V75-6, hva er status på hun for dagen? Status på hesten er bra, men hun abonnerer på dårlig spor, så det blir vanskelig derfra, sånn jeg ser det. Men hun trener bra. Bjørnemir Tore, dårlig spor også for han, men her er det jo sportrapp. 12-6 strake seire. Hva sier du om han for dagen? Ja, han har vært helt enorm. Han har gått liksom fra klarhet til klarhet og utvikler seg hele tiden og har jo veldig lett for å vinne da, så selvfølgelig må jeg tro på han. Vi tar kjapt om fredagen også. Dere har mange til start, men prat på et par av de. Lexi BR V65-1, hvor stort er dette talentet? Hvor fornøyd har du vært i de to første startene? De har vært veldig bra. Hun har gått fine løp, og sist gang så var hun veldig fin og en kjapp avslutning og vant veldig lett, så hun har bra kvaliteter. Nå møter hun bedre hester enn hun har gjort de andre gangene, så det skal bli spennende å se mot de hestene, men det ser bra ut. En annen som har vunnet 2 av 2 så langt, det er Maharina Sønn, kommer ut i V65-finalen. Det ser litt ut som en unntakshest dette her. Sett noen ord på deres trøring. Ja, hun virker veldig, veldig bra. Altså. Hun har enorm teknikk og er sterk og reell. Og i trening og sånn, hun har kjent det lenge før hun startet. Hun har trent på et veldig høyt nivå, og så hun gleder meg til å kjøre. Hun kjennes ut til å være veldig, veldig bra. Har du mye å glede deg til helgen? Ja, jeg skal kjøre kjempemye løp og veldig mye gode hester, så jeg gleder meg veldig til det. Jeg ønsker bare lykke til. Tusen takk.